taper. Hva synes du om matchen? Første 35 var jo bra. Siste 5 minutter I andre perioden da havner vi under 23 målene. Og det ble tøft. Det et bra lag vi møter, så det var... Det kostet deg kanskje litt mye å snu den. Det var 17. mai. Hadde du lyst til å gi det norske folket en ekstra feiring? Ja, det selvfølgelig det beste nasjonalland når vi spiller, så selvfølgelig vil vi vinne, men vi vil vinne hver match, men ja, dessverre så klarer vi ikke det I dag. Nå ser kvartfinalet lenger ut, men hva tenker du om matchen I morgen? Nei, vi må bare gjøre som vi har gjort spillet som vi har gjort, og vi har ikke gjort noe. Med oss som andre lag spiller. Vi må bare prøve å vinne matchene vi har, og se I morgen. Tusen takk.